En liten stemningsrapport også fra noen av de andre Potlime Toma-bordene, for at på TV-bordet som vi ser hjemme, så har det jo hovedsakelig vært den etasjen helt på toppen som har vært vist. Der er det bare noen få pokerbord sammenlignet med resten av lokalet. En etasje under, så er det en hev pokerbord, virkelig mange pokerbord. Og nå er jeg helt nede på grunnetasjen i dette fireetasjes høye kasino. Også her er det mange som spiller for øyeblikket. Først litt tomme bord som venter på at vi skal få deltakere. Men når vi går videre her, så ser vi at det blir fryktelig mange som har funnet veien ned til Bratislava etter hvert. Det strekker seg jo ganske langt bak på alle kanter. Men ved siden av meg nå, hvis vi blir med bort, så er det jo da et Potlime Toma-bord som spilles her. Vi ser stjerner egentlig på alle kanter her også. Vi ser at de også spiller en pott for øyeblikket, men det har aldri hindret Morten Klein i å prate tidligere. Vi kan se hvordan han velger å agere her under The Gun. Det er spesielt ålreit å få live-kommentering på spillet sitt mens man står. Er du enig i det, Morten? Ja, siden jeg akkurat nå har... Nei, jeg skal ikke... Det er jo spennende og moro det her. For de av dere som følger TV-bordet, så man blir jo litt låst i den der egne boblen om at det som skjer, skjer akkurat der og da. Men det er en turnering som favner ganske mange. Det er nærmere 300 stykker som nå har meldt seg på det som er en offisiell NM-øvelse. Vi kan jo vente i hvert fall her for å se om det skal ageres noe mer før man spiller denne ferdig. Det blir i hvert fall sjekt ned, og da tillater jeg meg å stille deg noen spørsmål. Morten, hva er ambisjonene for Oman i år? Det er å vinne, som det er alltid her, når man setter seg ned og spiller. Så, men det er litt vanskelig med han Torstein på hjørnet her. Da. Han er vanskelig i dag. Torstein, du er en spiller som har veldig mange NM-titler fra før, men har du noen i Potlime Toma? Bare én. Du har bare én? Ja, men det er bra det. I Potlime Toma? Ja. Du må ikke se overrasket, Sverre. altså for en mann som har definert det å klare å legge inn alternative budgivninger, så er det aldri noe pott som har stoppet ham. Så jeg gleder meg til å se hvordan dette går, og jeg blir aldri overrasket over dine prestasjoner, Torstein. Hyggelig, hyggelig. Det er bare å glede seg. Vi skal i hvert fall fortsette vi med det som er vårt TV-bord akkurat nå. Men vi skal prøve å holde litt oppdatert på det som skjer på siden etter hvert, så vi kommer oss lenger her. Og kanskje spesielt når vi også spiller main event etter hvert, hvor vi klarer å få med oss litt av den action som vi ikke ser hele veien også.